er helt kårevåt. Det er jo helt fantastisk. Det er ikke motor på den maskinen. Hvordan får den det til? Det er en kunst. Du tenkte å bli så dyktig pilot? Da skal du ta kontakt med oss. That must be fun. This time.
de noe synkront etter. Det er Espen som er leader.
Jeg bare, ops, det var ramlet under bakken. Det var jeg ikke forberedt på, så... Split firing. Oh, look at that! Oh. Han fløy under for å komme unna luftvernet. Jeg mistet han. Jeg klarte ikke å skyte med kanonen.
Espen Fjetland i Biltemas egen Mustang. Dette er som sagt en 1962-modell med 1695 hestekrefter i nesa. Toppfart